Beagle Audio. 17. Ok, det er luke nummer 17. Og ja, Markus, du kan fortelle svaret på gårsdagens. Det var... ja, det var svaret, var det ikke? Nei, det var det ikke. Du er høyest. Jeg er høyest. En annen der. Ta på deg skjorta, gutt. Ok. Og dagens spørsmål er... Skal du si det, eller? Ok, jeg sier det. Ok, hvem fant opp navnet MMR? Var det fansen vår, eller var det vi? Vi ses. Peace out. Der. Oh shit, jeg filmer fortsatt. Goodbye, bitch.